Borchgrevink har lyst til å fire han også. For en perle fra den nye Vålerenga kapteinen. Den var ganske fin da, men litt synd å bruke opp i treningskamp, så jeg håper at jeg kan snakke med treneren og prøve å komme litt mer inn fra venstre egentlig. Jeg er usikker, men digg da, det var det. Og ikke minst en veldig deilig kamp. Jeg tror vi trengte den her litt. Det har vært... Følte at dette var kanskje første kampen der vi ordentlig har fått litt ting på stell, og konkurransen begynner å bli ganske hard om plassene, og møter bra motstand, og nå ser vi ut som et lag da. Så var det langt ifra perfekt da, men likevel mye å ta med seg, og fem mål, offensivt ser veldig bra ut, så handler det om å se ut som et lag i 90 min da, og ikke ja, 70-65 da. Så to kamper til å knyte deg helt ned på, og levere to gode 90 minutter forhåpentligvis. Nei, det har vært strålende. De kom jo inn som prøvespillere til Marbella, ja, nå er det vel, ja, tre uker eller noe sånt. Og var jo overrasket meg i hvert fall. Når vi henter prøvespillere, så er det ikke alltid de går inn og gjør en så god jobb som de gjort. Så de gikk inn fra første spark mot Rosenborg og hadde en trening i beina og spilte gode kamper begge to. Og så ser du nå at de begynner å ja, bli kjent med resten av gjengen her ute, og det er veldig fine gutter så, med masse fotball inni seg. Så, synes du ser bare fra uke til uke nå at de begynner å bli ja, bedre og bedre. Så jeg har stor tro på at de kommer til å bli viktige deler av laget begge to.